Marianne! Hei, Lina! Du, hvor er det vi er nå? Du, nå står vi ut forbi Oddanes kirke. Så planen er at vi skal ta en liten tur innom og se hvordan det egentlig ser ut. Ja, det blir bra! Det blir bra. Skal vi begynne? Det er litt kaldt, du. Det. Ja, det var litt kaldt. Ja, vi går inn. Har du peiling på om dette er et gammelt kirkebygg eller et nytt? Han er gammel. Jeg er ikke egentlig helt sikker på hvor tid han ble bygd. Men det er veldig gammel kirke. Her går det her som går. Vi går og ser. Det er 1150-1200. Oi! Det er utvidet i 1636. Ha. Så det er gamle, ærverdige kirker vi skal inn og... Spennende! Så det blir spennende. Kult! Ok, så den er helt hvit og grønn på utsida? Helt hvit og grønn på utsida. Kan det mulig være det på innsida? Nei, det tror ikke jeg heller. Nei, vi går inn og ser. Vi går inn og ser. For ikke så veldig lenge siden så hadde de faktisk oppe gulvet. Og det er egentlig, det ligger faktisk kiste under dette gulvet. Så det ligger ikke sånn gammel gravplass. Ja, for det ser vi jo litt rundt oss. Ja. Det har jo vært, eller er. Det er det. Så skal vi gå inn og se. Nå ser det jo litt annerledes ut i gangen, fordi du vet hvor åpnet det er. Så da er det jo... Da er det jo sprit og diverse, men vi trenger å finne. Ja, det må jo til i dagens samfunn. Det må jo til i dagens samfunn. Den steinen her! What? Det er jo dette. Så er det den kom inn i sakristiet. Jeg vokste opp at man kalte det for våpenhuset. Det er våpenhuset. Ja, hvor man skulle legge fra seg våpenene. Ja, så det er våpenhuset. Jeg sier jo bare det derfor. Jeg legger det fra meg nå. Ja. Det er en sluttig velkommen for sangbok og program. Ja. Og så er det noen andre. Spennende. Da var vi inne. Da var vi inne. Det er bra. Det er bra. Hanne, det var jo egentlig litt grønt her inne. Det var litt grønt, og det tar jeg. Ja. Og her ser du, det er vel... galleriet og orgelet. Er det egentlig sånn at jeg må bevege meg nå, eller tar han bildet i 360? Han tar det. Hva gjør han det? Jeg synes det er noe nærmere, men han tar det nærmere. True. Hva er de tre kuleste tingene du ser i dette kirkerommet da? De tre kuleste, mest spennende, interessante. Eller kanskje de tre mest sentrale tingene? Ja, du velger selv. Det er veldig gøy. Da er det prekestolen. Den var fin. Veldig fin. Det står jo pressen. Nå er den helt sentrale, eller preken. Så den er jo utsmykket med... Kanskje det er... Er det kanskje det som skrev evangeliet? Nei, jeg er faktisk ikke helt sikker. Kanskje. Nei, bare si det. Og du, oppi det. Ja, der var den du. Jeg skjønte ikke hva det er. Ja. Og det er jo fint. Og så er det jo lyset ut, så er det jo fint. Og her er døpefonten. Så det heter jo et sulfa din. Så den er jo gammel. Og fin. Den var veldig fin. Og da. Den er ikke så lang. Men da er det sånn at den er bare halv. Og det er liksom de som er på jord. Og de som er i himmelen. Så, de som er på jord er på denne siden? Ja. Og så inn i... Enigheten. Åh. Kult.
tror det er symbolen. Det gir mening. Står presten, vet du det, om presten pleier å stå i midten der når han preker? Når han preker står han der, men ellers står han inn i det. Når han deler nattverd for eksempel, eller vie folk. Ok. Kult. Det visste jeg ikke på ekte. Var det tre ting? Var det ikke tre ting? Døpfonten, prekestolen og alfaren. Nei, alfaringen, og så har du jo alfaren. Hva med den dua over det? Duo. Det var det duo. Ja. Jeg er jo kanskje symbol på den hele. Ja. Eller, ja, dåpen. At det er en sammenheng. Ja. Jeg tror det har en sammenheng. At det er en sammenheng. Ja. Ja. Fin kirke. Fin kirke. Og mange benkebad. Plass til mange. Oi, se der, ja. Gammel. Veldig fint. Er det lov til å gå opp? Skal vi gå? Vi går opp. Kan vi bare ta oss friheten? Aldri sett et så pent orgel på nært hold. Det er aldri så fint. Ok, så her er det liksom plass til flere folk da. Oi, her er det plass til mange. Hvor er det de spiller da? Hva sier hun? Er det sant? Hæ? Er det de her? Det er da, så spiller vi på denne på beina. Wow. Nå ble jeg på ekte satt ut. Er det dette? Ja. Og så kommer da, den kraftig store... Så kommer det så mye. Å ja! Alt man må tenke på. Men altså, hvis du er oppe, så kan vi egentlig se at kirka er veldig gammel. Ja. Med tanke på taket bare. Spennende. Tusen takk for guidetur. Du, vær så god. Så ses vi i synagogen. Ja.